bra. I kontakt med publikum som innmari mange få andre band har, så det en av de grunnleggende bandene innen hardcore. Det full fart hele veien. De ikke så overleggende som mange andre band her. Er du enig i det, eller? Ja, så de klarer å få med publikum hele tiden. Det jævlig bra, så jeg sa. Har dere alle plater og sånn? Ja, jeg har ikke noe. Jeg har to Urban Discipline og State of the World Address. Men hva er det som er fascinerende med musikken, liksom? Er det energien, eller er det liksom tekstene? Det er blanding av energi og rytme, liksom. Det er det som fascinerer meg, og vokalen liker jeg også. Du har en veldig sånn politisk attitude, sånn synger mye om liksom gaten. Det er jo liksom det som skjer på gaten i New York, og de skal synge om. Det er liksom en del av hardcore-stilen. Så du er stor fan? Ja, jeg er fan av dem. Og hvis du fikk møte dem, hva ville du spurt dem om da? Nei, sånn du vet, jeg vet ikke. Ikke feiling jeg spurte dem om. Jeg snakket med dem før på da de var i Oslo. Da snakket jeg med dem, ja. Hva er det du spurte om da? Nei, jeg husker ikke helt. Jeg sa vel mye. Var det stort? Ja, den konserten var faktisk bedre, synes jeg, enn det som var nå. For der var det ikke gjærer. Her var det gjærer, og da kunne alle komme opp på scenen. Hvordan var det å møte dem da? Nei, det var ordentlig de. Det var ikke så blæret som sånn, mange andre her, liksom. Mange andre band, de sier hei om. De snakket med deg, liksom. I motsetning til mange andre band. Tusen takk. Kjempebra. Women? I think so. But we're on this guy first. Okay. Biohazard. Hvorfor er du fan? Jeg er ikke kjempefan, men ganske bra liveshow. Så. Ja. Ja. Hva er fascinasjonen? Hva er det som gjør at Biohazard er bra? Liveshow, det er utrolig live. Alt live, det bare stråler ut. Energi, alt. Men platen er ikke så utrolig bra. Nei. Takk skal du ha. Er du Biohazard-fan? Kommer du fra konserten nå? Ja. Har du lyst til å si noen ord om Biohazard? Nei. Biohazard-fan, eller? Ja. Ja. Ja, gi meg. Hva synes dere om Biohazard? Best! Det er fett! Best! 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 Hva er det som gjør at Biohazard er bra? Alt! Vi ser folk opp på scenen! Fred! To freden! Give a shit! Det er det beste! I'm from America. I don't know. Okay, you know Biohazard? Yeah. What do you think of them? I like them a lot. Did you see them live now? Yeah, I did. What's the fascination for Biohazard? Why do you like them? I just like their group. I like the music. I think it's great. Why? Why? Well, I like being around with people and jumping around and going crazy. It's fun. So is that sort of music you prefer to listen to? Yeah, it is. It's good. I just like being here, listening to all the music. It's nice with all kinds of bands, so, but they're one of my favorite, yeah. What do you think of their attitude? I think they're nice to everybody. When people want to jump up there and jump around with them, they're not saying get off, you can do it. I think they're really nice. You got a good attitude. Thank you. You. Kick snap. What makes the best? Oh, it might be best.
obviously everybody put the peace sign in the air.